Aloma. Yeah. Aloma. Aloma told them at it are the Ica hold them and I hold you. In the school tale, Marco hitte tur til Kroge. Ingen der har hørt noe om Aram og Ramadan før Wallace siste faen når du ikke ville ha øl. Hey. Holdt koko via mine rom. Vestkant, skjorting av skjorte med polo spiller på. Pop, den kanten var det to-tre stykker. Det var Summit og meg, pluss Adik som flyttet så. Et for og etter navn, de sleit med timen. En stand raben, en stemme slimen. Bendik, Henrik, Preben, Oda, Vibeke, Thea, Tobias, Fredrik, Nora, Frøken. Pust inn og slapp av deg, Megdi, Omar, Mohammed, Abdel, Megid, Mustafa, eller ytre deg. Om du vil, og jeg ville ikke bytte navnet mitt mot en mil, kanskje to. Hvor er du bordet nå? Nei, la meg ta deg mitt i byen min. En farge av mån før vi sparker rett i targa mens vi banker opp en nambøg. Alt koko vi kan finne på Vestkant, smarting av skjorte med krokodille på. Jeg legger smart, men du vet vi får team, man. Prøv å være smarting på feil side av byen. Det hvor de chilleren oppe i villar, og det streit, og det fint. Og gutta putter opp en rosa leite for lime. Begynt å pakke baggen min, flytter til Romsås. Gutta så på meg og tenkte, jævla Homsås. Dum som noensinne håpet på å passe inn. Møtte noensinne av verden siden første klasse trinn. Jeg dro til Homlia, de kalte meg kokosnøtt. Prat og slenger bombis, og han syntes at det var sukkerskjøtt. Hvor er du bordet nå? Nei, la meg ta deg med til.